Hei igjen. Nå i vinter så lagde jeg en film om forskjellige pinpointere. Blant annet så lagde jeg en video om XBMI6, men den valgte jeg å ikke lansere, fordi at jeg visste at det kom en modell til, som hette MI4, som da er myntet for dem som ikke har XBDEUS. Så forskjellen på de er rett og slett at MI4 mangler radiolink, sånn at den kan ikke knytte seg opp mot XBDEUS trådløst, som XBMI6 kan gjøre. Ellers så er de helt identiske, bortsett fra jeg kan se at XBMI6 er litt rødere i fargen, samt at XBMI6 har en litt sånn skarp kant, om man kan kalle det, på siden her, som mangler på XBMI4. Ellers så er de helt identiske. Så når dere ser filmen om XBMI6, så er alt det jeg sier om XBMI6 også gjeldende XBMI4, bortsett fra dette med radiolinken. Men jeg anbefaler likevel at dere leser brukermanualen som følger med. Det står en del kjekke tips og råd angående bruk, selv om det meste blir sagt også i filmen. Ja, det kan vel også nevnes at XBMI4 er selvfølgelig da et mye rimeligere alternativ enn XBMI6. Så XBMI4 egner seg altså da for alle oss andre som ikke har XBDEUS som metalldetektor. Like følsom og like velbygd som XBMI6. Ingen forskjell. Ja, da er jeg tilbake med en ny video, og jeg tester finsøkere. Denne gangen XBMI6, som er da en av markedets råeste finsøkere. Den er oppladbar med et litiumpolymerbatteri som har en varighet opp til 90 timer, litt avhengig av hvordan du setter den opp. Den er vanntett ned til 6 meter, er meget solid bygget. Den har et fint gummibelegg der du holder hånden, den ligger veldig godt i hånden. Den har en funksjonsknapp hvor du aktiviserer finsøkeren, samt det er også via denne knappen du foretar alle innstillinger, sånn som i forhold til lyd, følsomhet, vibrering og så videre. For den har både lyd og vibrering, eller begge deler, og flere følsomhetsnivåer. Jeg kan også nevne at nå skru av lokket her for å komme til ladekontakten, som er da en standard USB-kontakt. Det sitter da en O-ring her også for å holde den, eller jeg har fått en gummimuff av noe slag, og der også sitter en, O-ring som sørger for å holde den helt vanntett. I det øyeblikket du kobler den her opp mot XBDEUS via radiolink, det kommer jeg mer tilbake til, så åpner det seg en rekke nye muligheter får du via XBDEUS. Og det er der du får også den ekstra lange batteritiden. Men du må ikke ha XBDEUS for å kunne bruke denne som en finsøker. Det er bare at du får litt mer alternativer. Og selv om ikke du har en XBDEUS, så vil jeg si at dette er en glimrende finsøker for deg. Den har alle de typiske funksjonene tilgjengelig, uavhengig DEUS eller ikke. XBMI6 kommer med et stroppebånd, som er veldig kjekt å bruke. Noen synes det er i veien, men jeg synes personlig synes det er veldig praktisk. I tillegg så kommer den da med et hylster eller holster, eller hva du vil kalle det, hvor pinpointeren sitter meget godt i. Den har et litt spesielt klips bak her, og du kan justere den i forhold til hvor du vil bruke den, om du liker å ha den på brystet eller på sidelomma, ja, hvor som helst, med en kraftig klype. Det er veldig gjennomtenkt og solid bygget. Ja. Følger selvfølgelig også med egen ladekabel. Men laderen følger ikke med, men der kan du bruke hvem som helst type lader. Så lenge det er USB, så er det 5 volt, og det kan du lade enten via PC-en din, eller en gammel iPad-lader, eller hva som helst. La oss kikke litt på menyoppsettet for vanlig bruk. Ja, da tenkte jeg vi kunne gå gjennom innstillingene. Og det første man gjør er jo å slå på finsøkeren.
Skal illustrere på skjermen her hva de forskjellige modusene gjør. De tre første steppa på menyen er følsomhet fra lav til høy. Det vil si lav, medium og høy. Alle tre er med både lyd og vibrasjon. Og funksjonene fra 4, 5 og 6, det er følsomhet, men uten vibrasjon. Ved å utelate vibrasjon sparer du jo selvfølgelig strøm på. Den syvende funksjonen er en, det er jo da rett og slett radiolink mot Expedeus, som jeg skal snakke litt om etterpå. Men for å komme i programmodus, så holder du knappen inne i 5 sekunder, ved å, da får du da en bekreftelsestone, og da kan du begynne å trykke deg mellom de forskjellige funksjonene. Du har den da på, du ser LED-lyset på. Du holder knappen inne i 5 sekunder, så kommer du i programmodus. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. I program syv så står den da i Deus-modus. Så nå vinner jo ikke virke i det hele tatt mot, for jeg har ikke noe Expedeus her nå. Men nå prøver den jo da å koble seg opp mot Expedeus. Så, men la oss sette den i program tre, hvor det har både lyd, vibrasjon og høyest følsomhet. En, to, tre. Der fikk vi bekreftelsestone på at det er lagret i minnet. Det at jeg trykte en gang nå, det var at nå er den så følsom, så da rekalibrerte jeg den. Rekalibrert. Så han ikke reagerer på alt mulig rart som står rundt her nå. Det er litt følsom. Så nå er den på høyest følsomhet med lyd og vibrasjon. Når du slår den på første gangen så har du jo pitch lyd og vibrasjon. For noen så er ikke akkurat det godteri for ørene, for å si det sånn. Noen liker den typiske lyden de får fra vanlige pinpointere. Og det kan du lett endre ved å slå den av. Og for å få tilgang til en litt annen meny, hvor du kan da velge mellom tone eller pitch, eller du kan slå LED-lyset av eller på, eller vibrasjonen av eller på. For å få tilgang til den menyen, så må du ha den avslått, og så trykker du inn i knappen og holder den der i ca. 3 sekunder. Og så trykker du en gang. Da vil den endre seg fra pitch til tone. La oss prøve. Et trykk. Sånn, da var den bekreftet. Da har den gått vekk fra pitch til, ja, til denne typiske lyden vi kjenner fra andre pinpointere, eller pinsøkere da. En annen funksjon, altså vi var jo gjennom programmenyen i sted, og nevnte kort på det at program 7 er jo radiolink mellom Expedeus sin kontrollboks. Når du setter inn program 7, så får du tilgang til en del mer funksjoner. Du kan justere følsomheten i flere nivåer, faktisk helt opp til fra 1 til 50. Du kan justere volum, tone, og sist men ikke minst, du kan fjernstyre finsøkeren via Expedeus. Det vil si du kan faktisk aktivisere finsøkeren selv om den er avslått. Ja, la oss si for eksempel du har mistet eller gjenglemt finsøkeren ute i skogen, eller kona har for eksempel røddet den bort, eller noe. Så kan du gå inn på XP-kontrollboksen, trykke deg gjennom menyen til der det står Research, og aktivisere finsøkeren derfra. Den vil da umiddelbart begynne å avgi en alarm eller en lyd, slik at du lett vil finne den igjen. Helt genialt egentlig. La oss nå se på hvor følsom finsøkeren egentlig er. Ja, jeg prøver da med de samme gjenstandene som tidligere.
Det jeg går til å teste med full tab, jern, en 2-skilling, 50-øring, en spesidaler. Jeg har slått på XP-MI6, og den står nå i program 3, som da høyeste følsomhet med vibrasjon og lyd. Og legger den da på nullmerket. Og så prøver vi først med en stor mynt. Syv og en halv centimeter. Så vidt. Ja, 7 centimeter. En 50-øre. Ja, 6 centimeter. Så en 2-skilling fra 1842. Løfter den litt opp for å treffe mer i senter. Ja, 4,5 centimeter. En pull-tab. Seks centimeter. Og en krokete spiker, eller noe jern i hvert fall. Ja, 3,5. Ja, nesten 4 centimeter. Ganske følsom. Siden jeg gjorde det her i forrige test, så jeg gjør det med den her også. Hvor følsom er den i forhold til en brusboks? Ja, 13,5 centimeter. Ja, da var det alt for i dag. Eller for denne gang. Som sagt, dette er ikke en pinsøker kun for dere med Expedeus. Den fungerer alldeles utmerket til alle. Men selvfølgelig, med en Expedeus så har du en del fortrinn. Og til slutt vil jeg bare si, følg med videre på videokanalen. Det kommer flere detektorfilmer utover sommeren og høsten, selvfølgelig. Men også en del testvideoer av ulike produkter. Hei ho! Thank you.